Hei og velkommen til dette webinaret, arrangert av Naturvernforbundet om nedbygging av natur. Vi har en kjempebra line-up i kveld, så håper det blir veldig interessant. Og alle innlederne skal få 5 minutter til å presentere sin lille innledning, og så tar vi spørsmål til slutt. Så alle dere som ser på, veldig fint om dere kan skrive spørsmål i kommentarfeltet på Facebook. Så tar vi en liten sånn oppsummering med spørsmål og diskusjon til slutt her. Så kjører vi bare rett på med første innleder, som er Silje Ask Lundberg fra Naturvernforbundet. Vær så god. Tusen takk for det, Hanna. Da skal jeg altså bare få opp min presentasjon her. Andre sharescreen må ned. Så da vil vi se. Sånn. Jeg har blitt bedt om å si litt om hva det er som er ståa i dag for naturen i Norge, og hvordan vi vurderer den utviklingen som vi ser. Og sånn som vi har nå, så har vi et samlet press på naturen som er rimelig høyt, og det er jo takket være den bit-for-bit-nedbyggingen som vi ser fra en rekke ulike sektorer, men som skjer over hele landet. Det værer seg med kraftutbygginger i form av både vindkraft og vannkraft, som fører til belastning for de økosystemene som de plasseres inn i. Og med, særlig med enkelte av vindkraftprosjektene som nå vi ser foreslås langs store deler av norskekysten, hvor det plasseres i områder som nærmest er uten noen menneskelig påvirkning fra før med tyngre tekniske inngrep, så er vi i ferd med å forandre naturen vår til det ugjenkjennelige. Men så ser vi det også i form av den massive hytteutbyggingen som vi har. Hvert år i Norge så bygges det mellom 5 og 6000 hytter. Svært mange av dem her plasseres i myrområder med påfølgende drenering av myr, som både har store konsekvenser for artsmangfoldet, men som også slipper ut klimagasser. I Tromsø, den byen jeg befinner meg i nå, så kommunepolitikerne akkurat diskutert hvorvidt de skulle tillate et hytteanlegg som kunne komme til å sørge for et engangsutslipp på 15% av Tromsø kommune sine årlige klimagasser. Men vi ser det også på veiutbygginger, på store motorveier som bygges ut, og som regel bygges uten særlig mye omtanke eller hensyn til den naturen den bygges i. Det har vi sett med flere av de store motorfeltsutvidelsene på det sentrale Østlandet. På det ene bildet her, så ser vi en av dem, og det er den E6-en som går på Hedmarken og som pløyer gjennom Åkersvika naturreservat, som også er Tramsar-området, med en rekke verdifulle arter og viktige områder for fugler. Sånn at den totale belastningen på naturen kommer som følge av alle de her nedbyggingene. Og at man ser at man da begynner å få et mindre og mindre område igjen med det som vi kaller for nære villmarkspregede områder, eller natur som er på en måte langt unna tekniske inngrep og menneskelig aktivitet. Og vi ser at den desidert største trusselen mot naturmangfoldet i Norge, det er endringer i arealbruk. At vi omdisponerer naturen og bruker den til å bygge ut hytte, kraftverk, gruveprosjekter og så videre. Og det er sånn at de siste 2 tiårene så har vi mistet 30 fotballbaner med sånne villmarkspregede områder, eller med villmarkspregede natur hver eneste dag. Så det her tapet, det går i en forrykende fart, og det ser ikke ut til å slakke an. Og så mener vi at norsk miljøforvaltning, den er i nedtur. Der har vi sett alt for mange både faktiske forslag, men også politikk som har blitt gjennomført de siste årene, som går i og virker i motsatt retning enn det vi burde gjøre. Det ene handler jo
både om at man flyttet det som en såkalt planavdeling, men at du har fratatt miljømyndighetene ansvarsoppgaver som du har flyttet fra Klima- og miljødepartementet over til andre departement som ikke sitter på den samme miljøfaglige kompetansen. Så handler det også om hvordan ansvar staten eller regjeringen sier at fylkesmennene får lov til å ha til å passe på naturen vår. Det er jo den som skal sørge for at de mange kommunale og fylkeskommunale vedtakene er i tråd med den nasjonale politikken og med de nasjonale målene man har satt seg. Men der har det kommet en instruks om at de ikke skal komme med så mange innsigelser og, som tidligere. Og da når man så tenker på hvordan mål det er Norge har forpliktet seg til internasjonalt, det er det vi kaller for de såkalte Aichi-målene, som er en rekke ulike mål, men der et av de målene det var å stanse tap av biologisk mangfold innen 2020. Et annet av målene er for øvrig også at man skal verne 10% av havområdene våre innen 2020, og vi er ikke i nærheten av noen av dem. Så hvis det er noe man trenger, så er det jo en sterkere miljøforvaltning og ikke en svakere. Så vi mener at man trenger en ny giv i miljøforvaltningen i Norge, og da handler det både om å flytte ansvar tilbake til Klima- og miljødepartementet igjen, som gjør at man sikrer at man har et helhetlig blikk på, på de mange utbyggingene som foregår i hele landet, men også da at det er klima- og miljøinteresser der må veie to. At både Klima- og miljødepartementet, men også Miljødirektoratet, både får tydeligere makt, men også kommer langt tydeligere på banen i utbyggingssaker. Dette gjelder jo spesielt på kraftutbygging, og særlig på vindkraft i disse dager som vi jobber svært mye med. Men det gjelder også på veldig mange andre områder også. Så har vi også foreslått at man i Norge også skal få en sånn miljøklagenemnd eller en miljødomstol. Det har flere av våre skandinaviske naboland, som gjør at man da sikrer at det rettslige vernet som naturen vår egentlig har gjennom naturmangfoldlov, forurensningslov og så videre, at det faktisk blir enklere å skulle ettergå at det håndheves. I dag i Norge gjøres jo det gjennom det vanlige rettssystemet. De få gangene det gjøres, som er svært kostbare og langdryge affærer. Men hvis vi ser til våre naboland, så er det da en helt annen realitet der. Og så er det ikke minst å styrke miljøkompetansen i kommunene. Det er jo i kommunene veldig mange av disse vedtakene fattes, og det er da å sørge for at de har gode miljøforvaltere der, som faktisk forstår verdien av natur. Det er noe som jobbes ganske mye med, som vi i hvert fall ser gjennom veldig mange av de sakene som våre lokallag jobber med over det ganske land. Og så er det også å styrke kravene til kartlegginger i alle utbyggingssakene som man har. Der har vi tidligere avdekket at det er store hull på de kunnskapskartlegging som gjør på biologisk mangfold på vannkraft. Vi frykter at det er akkurat det samme på vindkraft, og det samme gjelder nok også på veldig mange andre sånne type arealinngrep og den kunnskapen som faktisk ligger til grunn, at den ikke er god nok, og at man da fatter avgjørelser basert på et for dårlig kunnskapsgrunnlag. Takk. Tusen takk, Silje. Det var veldig, veldig lærerikt. Og så tar vi neste person rett med en gang, som er Kristin Thorsrud Heien. Hun er forskningssjef i Norsk institutt for naturforskning. Vær så god, Kristin. Ja, hører du meg nå? Ja. Nå skal jeg hoppe av bare sliden til siste her. Skal vi se om vi går litt bare frem her og beklager dette her. Hei! Takk for invitasjonen. Jeg heter Kristin Teinen og er forskningssjef i NINA Oslo. Og på den første sliden her så ser du navnet på de forskerne som har skrevet den rapporten som jeg skal snakke litt om nå, som heter Karbonlagring i norske økosystemer.
NINA jo et uavhengig forskningsinstitutt med nærmere 300 ansatte som jobber med forskning på natur og samfunn. Nå i vinter så ble vi spurt om å lage en skrivende rapport på oppdrag fra WWF som skulle handle om karbonlagring i norske økosystemer. Det er en synteserapport som oppsummerer publisert litteratur som er relevant for norske økosystemer og som har brukt som grunnlag for å beregne lagring av karbon i norske økosystemer. Norske økosystemer er svært viktig for karbonlagring, og mange har hørt mye om betydningen av myr og skog, men kanskje ikke så mange har hørt om hvor viktig andre økosystemer er for lagring av karbon og opptak av karbon. Og det som er spesielt med disse økosystemene her i våre områder, det er jo at det er jordsmonnet som er særlig viktig. I jordsmonnet er det bundet opp tre ganger så mye karbon som det som er funnet i atmosfæren. Og forvaltningen av områdene har veldig stor betydning da for hvordan evnene som systemene har til å ta opp og lagre karbon. Jeg må også si at i tillegg til den fagrapporten som også lagde det temaheftet som du ser til venstre der. Hvis du ser på fordelingen på hovedøkosystemene, da, så ser du at som det er jo kjent at skog er veldig viktig for karbonlagring. Også våtmark, men hvis du ser på det kakediagrammet til venstre, så ser du også fjell, en vesentlig økosystem for karbonlagring, men også økosystemer i vann faktisk. Bunnsedimentene i innsjøer for eksempel er store karbonlagre. I kakediagrammet til høyre så ser du lagring av karbon per arealenhet. Og da ser du også at åpent lavland for eksempel har veldig mye karbon lagret per arealenhet. Dette kan også vises som sånne stolpediagrammer. Her er det delt inn på en litt annen måte, der fjelløkosystemene er fordelt på tre forskjellige stolper, men det viser også fordelingen mellom de ulike økosystemene. Da. Hvis du ser på skogøkosystemet, er det ganske kjent at det er et viktig karbonlager, men det har vært mye, kanskje mest fokus på trærne og tømmeret. Men det meste av karbonet i vår skog, i boreal skog, er jo lagret i bakken. Og måten vi forvalter skogen på har veldig mye å si for hvordan jorda kan ta opp og lagre karbon. Hvis du ser på alt karbonet i Norge, så lager skog omtrent 32%. Og så er det sånn at det er jo, selv om man kan, når man hogger skog, så tar det en 80-100 år for den skogen vekst opp igjen. Og da er det ikke bare det at den tar biomasse ut av økosystemet, men at det har også måten å forvalte arealet på, har også noe å si for evnen til jorda til å ta opp og lagre karbon. Dette her er det for lite kunnskap om, men publisert litteratur peker på at den forvaltningspraksisen som er i skogbruket har stor betydning da, for hvor stor evnen er til å ta opp og lagre karbon i jord. Og publisert litteratur sier også at løsninger som er bra for natur sannsynligvis også vil være bra for karbonlagringen i skog. Som jeg vet så er dette her, den skogens karbonsyklus, den er jo sånn at trær tar opp store mengder karbon i løpet av sin livstid. Karbonet fordeles fra treets røtter til sopp i jordsmonnet som lever i symbiose med trerøtter. Over tid så bygges det opp et stort karbonlager i bakken. Og det er mange faktorer som påvirker skogens karbonlagring. Det kan for eksempel være, altså denne karbonlagringen er størst i gamle skoger gjennom oppsamling av karbon med tida. Den er høyere i skog med flere treslag, og ved høyere temperatur og næringsinnhold i jord. Og den er høyere i fuktig enn det er i tørr skog. Og så er det lagret 3-4 ganger mer karbon i jordsmonnet enn i biomassen av trær og andre planter over bakken. Så det jordsmonnet er også ekstremt viktig. Myr har Silje allerede nevnt. Myr er også en ekstremt viktig karbonlager. Den har jo evne til å ta opp veldig mye karbon, og selv om myr utgjør bare 3% av landarealet i verden, så omtrent 20% av alt karbon i jordsmonn lagret i torv. Og det er også måten å ta vare på myra på, er jo da viktig for å bevare den der karbonlagringsevnen.
Og særlig det med å ikke gjøre noe med vannforholdet, da, fuktighetsforholdet i myra. For hvis du begynner å drenere her, så mister den evnen til å lagre så mye karbon. Som en del mens vi skrev den rapporten for WWF, så var det jo også høring av Klimakur, og WWF utfordrer oss til å kommentere Klimakur, og det har vi også gjort i rapporten. Vi har kommet oss med noen forslag, og vi foreslår da blant annet at det er fordel å se på løsninger som er bra for både klima og natur, og vi foreslår også en klima- og naturkur. Og noen av de forslagene som jeg peker på, det er også å øke karbonlagret og kapasitet for karbonfangst i norske økosystemer gjennom restaureringstiltak, restaurering og stans av nedbygging av myr, oppskalering av restaureringstiltak som ivaretar karbonlagret og andre naturgoder. Her tror jeg det kan være behov for nye virkemidler. Vi peker også på at man bør unngå karbonutslipp fra naturinngrep gjennom arealplanlegging, og unngå tiltak som minsker arealet og kvaliteten på åpne naturtyper. Dette er noen eksempler på det som jeg peker på der. Men som også sies, at det er fortsatt behov for mye mer kunnskap om dette her. Det har vært forsket på mye rundt deler av det som går på skogøkosystemet, men det er fortsatt store kunnskapsbehov på dette feltet. Så med det så sier jeg takk for meg. Tusen takk for det. Men den kan jeg tror jeg har brukt mine 5 minutter, så den kan hoppe over. Ok, da sier vi det. Og da går vi rett og slett bare videre. Og neste person er Caroline Andau, som er generalsekretær i WWF, Verdens naturfond. Og vær så god, Caroline. Tusen takk for det. Og da håper jeg dere ser min skjerm. Så bra. Takk først og fremst for invitasjonen å prate her. Og det er veldig gøy at natur får mye mer oppmerksomhet nå, kanskje enn før, på en litt annen måte. Jeg tror vi alle har kjent på at vi har snakket mye om klimakrisen, og da har vi kanskje glemt å snakke om den andre krisen vi står i, som er nettopp naturkrisen. Det var litt av den bakgrunnen at vi bestilte en rapport fra NINA for å få et bedre grunnlag og vise frem hva som egentlig vi snakker om nå, for å sørge for at vi lager en ny politikk for naturen. Så det som allerede vi har hørt både fra Silje og fra Kristin er jo at natur og klima er tett sammenvevd. Og global bruk av landarealer, det er jo den største driveren for tap av naturmangfold, og det er type ulike former for infrastrukturutbygging først og fremst. Og som Kristin var inne på, så er det jo store naturlige karbonlagre i fastlands-Norge. Og de nordlige skogene, så ligger det aller meste av karbon i jordsmonnet. Og så er det jo slik også at en ting også er karbon, men så er det jo 75% av de truede artene i Norge, de er truet på grunn av arealendringer, og det er jo fordi at hjemme til leveområdene der artene forsvinner. For å øke med det som Kristin la frem, så kom det jo noen anbefalinger på hvordan vi skal se på å knytte det natur og klim sammen. Og da tar jo med det enda videre og utfordrer politikerne våre til å tenke hvordan kan vi lage en ny politikk knyttet til dette. Så det første som jeg nå har foreslått er at vi trenger et nasjonalt klimamål om å øke den naturlige karbonlagringen. Og dagens klimamål, den dekker ikke det behovet, og den klimakuren som ble lagt frem, den er jo tilpasset dagens mål og rapporteringskrav, og utretningen dekker kun 1/3 av Norges naturlige karbonlagre på land, og ingenting i havet. Så konsekvensene for hvor naturlig karbonlagring, det må vurderes nøye ved inngrepet i naturen. Og vi trenger tiltak for restaurering av natur, som myr, skoger, beitemark og slåttemark og tareskog, for å nevne noe. Og på en måte så kan vi si at vi trenger færre inngrep og bedre jordvern. Og vi må innføre belønningssystemer som gjør det lønnsomt at en driver skog og jordbruk, for eksempel, som øker de naturlige karbonlagrene og ikke svekker det. Og gamle og spesielt karbonrike skoger, de må vernes. Så kort oppsummert da, så kan jeg jo si at i tillegg til en klimatur, så trenger Norge nå en naturkur. Og det bør da være en omfattende utredning
som skaffer oss den kunnskapen vi trenger for å sikre de store karbonlagrene vi har i norsk natur. I tillegg så har vi et politisk forslag til, som går på det at vi må innføre en ny avgift, og da det på vegne av naturen. Og vi mener at arealpolitikken i Norge, den må baseres på et prinsipp om arealneutralitet. Det betyr at naturområder som bygges ned, de må erstattes gjennom opparbeiding av tilsvarende områder. For eksempel for økosystemer på land, så bør det innføres en ny naturavgift på investeringer i infrastruktur, altså at utbyggere betaler for de inngrepene de gjør. Og så har vi sagt at avgiften kan settes til et nivå som er tilsvarende kostnadene ved å restaurere like mye natur, på samme type som den aktuelle utbyggingen legger beslag på. Og videre så kan naturavgiften det kan gå inn i et direkte fond til finansiering til restaurering av natur. Og når vi ser til andre steder i verden, så ser vi at EU kom med en ny naturpakke for ikke så lenge siden. Det var vel i forrige uke eller uka for det. Men den sier at det betyr at det blir et juridisk bindende krav til restaurering av natur fremover. Og i New Zealand så har han også skal bruke nå tilsvarende 6 milliarder norske kroner på restaurering av natur i sin krisepakke i forbindelse med covid-19. Så restaurering av natur, det kan jo for eksempel innebære å gjenopprette natur som har vært nedbygd eller dyrket opp, som å fylle opp igjen grøfter i myr eller fjerne gamle kraftmaster eller veier i fjellet. Det kan også innebære å åpne elver og bekker som har lukket det, legge til rette for at fisk kan nyte i elver som har vært tørrlagt, eller styrke det naturlige formvernet, til å reetablere tak som skog i fjorda hvor de har blitt borte. Det kan også se for seg at den skal avle opp og sette opp arter i et område hvor de naturlige har hjemme, men hvor de mer eller mindre har blitt utryddet på grunn av en har lagt beslag på leveområdet og fjernet deres naturlige habitat. Til slutt er jo Norge forpliktet til å restaurere 15% av forringet natur i den gjeldende naturavtalen som vi har. Men vi ser at oppfølgingen, den er ikke tilstrekkelig. Og jeg tror nok det er hovedbeskjeden fra oss i WWF, og som Silje sa så fint i sin presentasjon også, altså det er for svagt det som skjer. Som har fremdeles en stor utfordring politisk her i Norge for å få opp naturkrisen, på samme måte som man har fått opp klimakrisen, og snakke godt om de tiltakene, selv om ikke det skjer nok der heller, som er på plass. Vi trenger tilsvarende på natur, og så må vi se det i sammenheng med klima. Da sier jeg takk for meg. Tusen takk for det, Caroline. Da går vi videre til neste innleder, og det er Vigdis Vanvik, som er professor i økologi ved Universitetet i Bergen. Så vær så god til deg, Vigdis. Du må ta av mute, tror jeg. Takk for det. Ser dere skjermen min da? Ja, flott. Ja, tusen takk for invitasjonen. Dette er spennende og veldig mye riktig av det som er sagt, og det er jo litt fortvilende. Vi vet og vi skjønner stadig hvor viktig naturen er, og så klarer vi liksom ikke å ta vare på den. Og mitt anliggende i dag, jeg regnet med at de forrige talerne kom til å snakke mye om verdiene av natur, og hva vi vet om naturverdier, og at vi må ta vare på de, og at vi mister de. Så jeg har lyst til å snakke litt om hvordan kunnskap må tas til bruk på en bedre måte, for å støtte opp både under de tiltakene som vi trenger, og ikke minst under oppfølging av alle de målene og alle de beslutningene og alle de forpliktelsene vi har. Jeg skal ikke snakke om at vi trenger mer forskning, selv om jeg forsker, men jeg skal snakke om hvordan vi skal ta forskning bedre i bruk. Og så er det med teknologi som vi kanskje må begynne med. Dette er min første selfie, den var tatt i Os i Vangrøvdalen i 1997, og den var tatt med speilreflekskamera. Altså det har skjedd så utrolig masse på teknologi, omtrekk og bil kan vi snakke om senere. Men det har skjedd så utrolig masse på teknologi de siste årene, og det er viktig å ta det innover seg, for det handler ikke bare om privatlivene våre, men det handler også om kunnskap og kunnskap for naturen og hva slags muligheter vi har. Når jeg var oppe der, så drev jeg og lette etter Veronica, da, Fjellveronica og Bergveronica, fordi at jeg var interessert i hvordan de spirte, hvordan frøspiringen deres avhenger av klima. Man kan jo snakke om hvor interessant det er, men det som er interessant er at når jeg skulle få tak i populasjonene mine, og dere ser et kart her borte,
Så dro jeg til universitetsmuseene rundt omkring I Norge. Det her I Oslo, pen blomstring. Og så gikk jeg inn I Herbariet, og så kikket jeg på Herbariet-ark, og så fant jeg en adresse på det Herbariet-arket, og så dro jeg ut til det stedet for å finne så om jeg kunne finne planten. Hadde det vært I dag, og så dro jeg da til et fjell, for eksempel da, til Nesheim-Horge I Ulvik, og fant planten min. Hadde det vært I dag, så hadde jeg jo bare gått inn på Artsdatabanken sine hjemmesider, og så hadde jeg zoomet inn på det aktuelle området, og så hadde jeg finnet planten min. Så ting så mye enklere, teknologi så mye mer tilgjengelig. Det her tar vi ikke I bruk I arealforvaltningen vår på en skikkelig måte. Og det finnes mye annen kul ny teknologi også. En av de tingene miljø-DNA, som egentlig bare går ut på at I stedet for å vite at du har en mammut og en sopp og et gras og en oter her, så kan du bare bruke DNA til å bestemme hvilke arter som der. Du bare tar en DNA-prøve, og så vips, så får du svar på hva du har. Noen har prøvd ut det her I Norge, Inger Alsås og kolleger, og de fant ut at du kan faktisk finne ut ca. 60% av de artene som vokser rundt en innsjø, bare ved å ta en DNA-prøve. Så det jo fantastisk teknologi, ikke sant? Det gir masse muligheter for kunnskap. Videre så har vi fjernmåling og alle slags type sånn måledata, som gjør at vi kan fra satellitter og fly og den slags, så kan vi få data på vegetasjonshøyde og på trekronedekke og på alle mulige merkelige ting som vi har lyst til å vite om naturen. Og da får vi kan få vite noe om temperatur og hvor fuktig det egentlig I jorda. Og det her kan vi få på ekstremt fin oppløsning, så vi har mulighet til å få så ekstremt fin oppløselige data. Og så det masse ny teknologi som jeg ikke har snakket om. Og poenget med å gi dere det her listene, å vise dere at det så mye teknologi tilgjengelig, og all den der teknologien gir informasjon. Og det som så fortvilende at all den her informasjonen, den tar vi ikke skikkelig I bruk til å støtte hverken naturforvaltningen vår, eller ikke minst oppfølgingen av de naturmålene vi har. Og noen ganger så trenger vi både teknologi og litt armer og bein, for eksempel sånne ting som kan virke veldig enkelt å finne ut av, for eksempel hvor høyt verdens høyeste tre. Det et spørsmål, for å svare på det spørsmålet på en skikkelig måte, så trenger du teknologi, du trenger å vite, bruk de her fjernmålingsverktøyene for å vite hvor høy skogen og så trenger du noen som drar ut for å sjekke. Og en ting som gøy med all den her nye teknologien, det jo det at det gir mulighet for massevis av folkeforskning, massevis av folk som kan hjelpe forskerne ved å gå ut og måle ting med mobiltelefonen sin eller hva som helst. Og nå for eksempel så et stort prosjekt I Norge hvor folk blir bedt om å registrere trær på fjellet når de ser dem, sånn at vi kan få bedre kunnskap om tregrensene I Norge. Det kjempespennende. Så det ikke sånn at feltbiologien og det å gå ut I naturen og det å undersøke naturen på bakken ikke viktig fremdeles. Men poenget at alle disse detaljerte studiene som vi gjør, de blir nå understøttet av ny teknologi på en helt ny måte. Og det gir masse muligheter. Og så har du det med informasjonsrevolusjonen, og det viktigste figuren jeg skal vise dere I dag den her, som handler om, som utrolig slitsom, men som handler om at data fra forskning som jeg snakket litt om, og fra historiske kilder som jeg snakket litt om, og ikke minst fra overvåkning. Hvis vi kobler de dataene på lure måter, og hvis vi romfester med dem, og hvis vi tidfester dem, og hvis vi baker dem sammen på lure måter, så kan vi få ut veldig, veldig god informasjon om hva slags natur og hva slags naturverdier som finnes på veldig små flater I Norge. Og det viktig, fordi at arealbeslutningene, og særlig de feilere arealbeslutningene, de tas på veldig, veldig liten skala. Og det massevis av institusjoner som med på det her arbeidet, og det utrolig viktig at vi jobber videre med det her. For hvis du tenker deg en mulighet, ikke sant, hvor du kan koble sammen massevis av forskjellige typer data, her et eksempel fra et korallrev, men det hadde liksom så masse forskjellige I seg, ikke sant, alt fra en fisker som ut her og måler detaljerte ting på bakken, til satellitter, til skip, til alle mulige ting, så har vi mulighet til å få veldig mye data sammen. Problemet at en beslutningstager I en kommune I Norge har tilgang på alle de dataene som finnes. Og dermed så må vi få nye måter å koble dem sammen på. For avslutningsvis, så hvis du går helt tilbake til Natur for livet, så var det med å få en kunnskapsbasert, og få gode beslutninger, kunnskapsbaserte beslutninger inn I politikk om naturen, var en av de tingene som ligger under den stortingsmeldingen. Og det har kommet en del ting. Altså, vi har for eksempel fått fagsystemet for økologisk tilstand, som jeg selv var med på å utvikle. Helt tilbake I 2017, hvor vi snakket om hva slags data og hva slags indikatorer trenger vi for å kunne si om naturen egentlig har det bra. Det utrolig viktig kunnskap for å kunne bruke alle de her dataene som faktisk nå finnes tilgjengelig. Og så har vi nå, før jul I år, så kommer økologisk grunnkart. Det har vært oppstartet I 2016, så det har vært en seg prosess. Første utgaven kommer nå før jul I år. Men det som utrolig viktig at de
alle de her systemene her og alle de her dataene her koblet sammen på gode måter, sånn at vi kan ta ut mye mer kunnskap og mye mer detaljert kunnskap om naturen og om natur, hvordan naturen har det på veldig, veldig detaljert skala. For hvis vi har det, sånn som situasjonen I dag, så problemet det her. Vi vet ikke hva vi har. Vi har alt for dårlig oversikt over hva vi faktisk har I norsk natur. Dermed så vet vi heller ikke hva vi offrer når du får lov til å bli bare en liten veistubb, eller et lite hyttefelt, eller en par vindmøller, eller et par hundre vindmøller, da, eller litt sånn forskjellig rundt omkring. Så hvert enkelt inngrep virker så lite, og det virker så lite farlig. Men når du begynner å legge ting sammen, når du ser ting på større skala, så blir det helt annerledes. Så vi trenger dataen helt ned på bakken for å kunne se hva vi offrer, og vi trenger å kunne skalere opp for å se hva det betyr. Vi trenger ikke å vite alt, og det synes jeg veldig viktig for meg som forsker å si. Det ikke sånn at vi skal forske mer og mer og mer og mer og ha fullstendig kunnskap før vi tar beslutninger. Da får vi en veldig, veldig, veldig god beslutning av alt vi gikk glipp av, alt vi mistet. Det vi trenger at vi må sette forskningen, vi må sette kunnskapen I arbeid nå, og vi må sette metodene våre I arbeid. Og da teknologien veldig viktig. Så å få nyttiggjøre oss det vi vet på en bedre måte, det vi opptatt av. Takk for meg. Tusen takk for det. Da hopper vi videre til neste innleder, som vår siste innleder, og etter det blir det altså spørsmål, så det bare å stille spørsmål I kommentarfeltet. Så da det Vidar Helgesen, som tidligere klima- og miljøminister for Høyre, som skal snakke. Vær så god, Vidar. Takk skal du ha, Hanna. Jeg skulle nesten tro at Vigdis og jeg hadde snakket sammen, fordi jeg har tenkt å fortsette der Vigdis slapp, nemlig med takk på all den ekspertisen og informasjonen som vi har hørt så langt. Hvordan kan dette nyttiggjøres I politikken når beslutningene skal tas? Og jeg skal gjøre det basert på noen observasjoner. Jeg har I grunn tre observasjoner basert på min erfaring som klima- og miljøminister om miljø I politikken. Og det ene selvsagt, det ene kunnskap. Det første kunnskap. Det dreier seg delvis om det å ha et godt kunnskapsgrunnlag, som Silje sa. Det dreier seg selvsagt om det Vigdis var inne på, om å få mer innsikt ned på detaljnivå. Det økologiske grunnkartet veldig viktig. Og Gud bedre som jeg slet for å få gjennomslag I budsjettene for at dette var viktig. Og det viser et poeng til, nemlig at det ikke bare spørsmål om den detaljerte naturkunnskapen, det også et spørsmål om bevisstheten I politikken og innsikten hos politikere som ikke miljøpolitikere, om betydningen av naturen. Det var en debatt forleden hvor en Fremskrittspartipolitiker sa at vi har jo så mye natur, enhver som flyr over Norge ser jo hvor utrolig mye natur vi har. Det gjør jo ingenting om vi bygger litt her og bygger litt der. Og det tror jeg dreier seg om at vi må få frem mye mer konkret kunnskap om politikkens betydning. Da spørsmålet om en pollinatorstrategi kom opp for noen år siden I Norge. Jeg husker jeg et møte I Høyres stortingsgruppe hvor dette ble nevnt, og det var mye sånn stønning ved benkene fra middelaldrende gubber rundt bordet som synes at dette hørtes helt meningsløst ut. Jeg tror I dag at du ikke ville fått den samme reaksjon, fordi nå vet folk mye mer om at insektene truet og hva de betyr. Myr tilsvarende problemstilling, det at man ikke skal kunne drive med torvuttak og sånn. Veldig mye sånn instinktreaksjoner om at ja, men det kan da ikke bety så mye. Og da konkret kunnskap veldig viktig. Et av mine favoriteksempler for tiden for hva natur kan bety at en av testene for å diagnostisere covid-19 laget av et med utgangspunkt I et enzym som finnes I mikrober på 4-5000 meters havdyp. Det viser at naturen har veldig stor operativ betydning. En mosende, en sopp på Hardangervidda har jo gitt opphav til en av de viktigste hjertetransplantasjonsmedisinene. Det sånne konkrete eksempler som virkelig kan få aksentuert og få understreket at natur betyr noe, også for økonomien. Og det leder meg til det andre poenget mitt. Og det at vi skal ikke bare sette pris på naturen, vi trenger også å sette en pris på naturen. Og dette ofte kontroversielt I miljø- og naturmangfoldssammenhenger. Men det sånn at offentlige beslutninger, politiske beslutninger, baserer seg på økonomiske modeller for samfunnsplanleggingen. Og hvis de økonomiske modellene bare tar utgangspunkt I verdien av produsert kapital, verdien av å bygge en bygning, og ikke de tapte verdiene ved at man samtidig ødelegger natur, da får du ikke en reell
et reelt bilde av kostnader og nytte ved ulike offentlige tiltak. Et konkret eksempel, vi har jo et program i Norge for opprydding av gamle fjorder, gammel forurensning i gamle fjorder rundt omkring i landet. Det er jo en utgiftspost, og når man skal kjempe som miljøminister for å få gjennomslag for bevilgninger til dette, så ses det kun som en utgiftspost. Man kan beregne ikke bare kostnaden ved å gjøre oppryddingen, men verdien det har for friluftsliv, for fisk og naturmangfold, for rekreasjon og så videre og så videre. I dag gjør vi ikke det godt nok. Jeg kan nevne et annet eksempel på den type tenkning som Caroline også var inne på. Tror det var Caroline. Nemlig landbruket. I Storbritannia så legger man nå om landbrukspolitikken. De har gått ut av EU, og det eneste gode jeg har sett ved det er at de nå slipper fri fra EUs landbrukspolitikk, som ligner veldig mye mer på den norske. Og de legger nå opp til en landbrukspolitikk hvor man ikke skal få betalt for produsert volum, men betalt for det man produserer av allmenn nytte. Det betyr at hvis en bonde bestemmer seg for å lage en blomstereng i stedet for beitemark, så får han betalt for naturkapitalverdien, eventuelt karbonlagringsverdien, eventuelt andre verdier, det man kaller public goods. Og det vil gi helt andre stimulanser til gode klima- og naturtiltak. Det tredje som jeg har lyst til å si helt kort, som flere har vært inne på her, det er jo bit for bit versus helhet. Beslutninger tas enkeltvis, og det kan skje innenfor sektorer, og det kan skje innenfor eller på ulike nivåer i forvaltningen, i kommunene eller staten. Og der er det mange dilemmaer. Jeg tror at natur- og miljøbevegelsen bør være flinkere til å jobbe på kommunenivå, ikke bare på, jeg vet at de gjør det, men det er mye oppmerksomhet om riksnivået, men både kunnskapsoppbygging og påvirkning på lokalt nivå er veldig viktig. Det andre som har slått meg er at vi har jo forvaltningsplaner for nasjonalparker og for verneområder. Og til havs så har vi forvaltningsplaner for hele havområdene som går på både vernetiltak og produksjonstiltak. Som er overordnede, overlater til sektorene og konkretisere. Men det kunne kanskje være en tanke å se for seg at man lager overordnede forvaltningsplaner også for fastlandsregioner, og overlater til kommuner og til sektorer og innenfor rammene av disse av beslutninger. Men for å få den helhetstenkningen og for å få den helhetskunnskapen som man trenger om hvilke naturverdier det er snakk om, om miljøtilstand. Det kunne være en mulig idé til oppfølging. Takk. Tusen takk, Vidar. Det var alle innlederne våre. Tusen takk alle sammen. At alle klarte å dele skjermen når de trengte det. Veldig bra. Da går vi over til spørsmålene. Så vi har fått en del spørsmål på Facebook. Bare fortsett å stille hvis noen har flere spørsmål, så kan vi se hvor mange vi rekker å ta her live. Og så kommer vi til å svare, vi i Naturvernforbundet kommer til å svare på alle spørsmålene skriftlig i chatten etterpå hvis dere ikke får svar nå live. Så da begynner vi, så kan dere fem kan liksom vinke litt i kamera hvis dere føler at dere har noe å si. Vi begynner med dette. Hva synes dere om planer for å øke skogsdrift for å løse klimakrisen? Jeg vet ikke om Silje, kanskje du har lyst til å si noe om det? Jo, det gjør jeg gjerne. Noe av det som er problemet litt nå, når vi nettopp på en måte, vi skal komme oss vekk fra den avhengigheten vi har av olje, det er nesten alene i. Men så hopper man på en måte nærmest på samtlige løsninger som kan bli presentert for den, uten å tenke langt nok. Og hvis man ser nå for eksempel på det som blir foreslått av alt vi nå skal få til å bruke skogen vår til. Vi skal bruke skogen vår til biodrivstoff, så det er måten vi skal transportere oss på. Vi skal bruke skogen vår til å produsere klær, så vi skal ha trefiber og lignende i stedet for. Vi skal bruke skogen vår til bygningsmateriale. Vi skal bruke skogen vår til
fôr til oppdrettsnæringen. Altså det, og da kommer det opp i en totalitet da. For det er likevel sånn at selv om på en måte, skogen ikke er en sånn type sånn fossil kilde som ikke kommer igjen, så er det likevel ikke sånn at skogen er utømmelig. Og i skogen, og det må vi huske på, at i skogen så bor nå en gang halvparten av de trua artene våre. Så det er viktig å ta vare på de viktige skogverdiene som man har. Og da er det jo særlig med tanke på det å få verne skog, og det å verne og ta vare på den gamle skogen, det er jo også et klimatiltak. Fordi at skogen binder karbon i jordsmonnet. Sånn at her er det, og der vet vi også at skognæringen jobber veldig hardt på for å på en måte, øke uttaket av skog, men også for at du ikke skal ha gode kartlegginger. Det er man jo, de er jo også motstandere av, og ønsker jo ikke at man skal drive noe kartlegging i skog, med mindre den er i en verneprosess. Men samtidig så skal man ikke drive noe kartlegging for å finne ut hvordan skog som burde komme i en verneprosess. Så her har du ganske mange utfordringer. Ja, Karoline. Ja, veldig kort, Hanna, fordi dette er jo litt når Vidar trekker fram eksemplene fra Storbritannia, hvordan skal tenke nytt der, så handler det nettopp litt sånn, vi må se på skogen her i Norge også. Fordi som Silje også nå beskriver da, hva alt skogen skal brukes til, så må vi snu hele tankegangen vår. Fordi man har vært opptatt av hvordan skog kan erstatte fossile produkter og andre ting, men det er et behov. Og så glemmer man da som hva skjer med de naturlige karbonlagrene som man snakket om. Og det er det vi må få på plass da, et belønningssystem som gjør at skogbrukere og andre bønder som forvalter landskapet, at de kan bli belønnet for måten å drive på, som øker de naturlige karbonlagrene, samtidig som vi skaffer oss de produktene vi trenger. Så vi trenger liksom å snu hele tankegangen vår på ikke bare tenke at skog skal erstatte noe, men den kan bli belønnet for å sørge for at vi får de produktene vi trenger, men vi svekker ikke den naturlige karbonlagringen samtidig. Ja, tusen takk. Da har vi et nytt spørsmål om kommunene og kommunepolitikerne. Så hvordan kan kommunepolitikerne generelt bidra i dette arbeidet, altså med nedbygging av natur? Og hva bør vi tenke på i arealplanarbeid i kommunene? Er det ikke du som er politiker, Vidar, eller har vært det i hvert fall? Kanskje du vil si noe om det? Jo, jeg tror jo at kommunepolitikere har en veldig viktig rolle. Det er ofte sånn fra miljøbevegelsen at man mener at beslutninger skal flyttes opp til staten, for da er det lettere å tenke helhet. Og det er til dels viktig. Samtidig så er det en stor verdi også at beslutninger fattes nærmest de det gjelder, og der ligger veldig mye av mye fellesgods i norsk politikk, så det er ikke realistisk å tro at alle beslutninger skal legges til Klima- og Miljødepartementet, om man aldri så mye vil ønske det. Det betyr at kommunepolitikerne, kunnskapsoppbygging der, bevisstgjøring av kommunepolitikere, er viktig. Jeg tror også det jeg var inne på om betydningen, den økonomiske betydningen av natur og potensialet i annen bruk av natur enn det man er vant til. Og det betyr at kommunepolitikere bør bygge opp sin egen kompetanse, og de som har kompetanse bør prøve å ta initiativer til at man bygger kompetanse på tvers av partiene. Vigdis, du vil si noe? Så er det jo også sånn, ja, takk for det. Altså det er jo også sånn at, og det går litt tilbake til det Vidar sa i stad, at kommunepolitikerne har god tilgang på informasjon om sin egen økonomi. Og de har veldig god tilgang på informasjon om hva innbyggerne har lyst til å gjøre, og hva innbyggerne vil ha, og hva det vil bety for skattetilgangen. Men de har relativt dårlig tilgang på informasjon om hva slags naturverdier de har. Og når den ene siden i regnskapet har store positive tall, og den andre siden av regnskapet har liksom sånn ukjent, muligens null, så blir det fort gjort at kjøttvekta drar i retning av å offre natur. Og derfor så tror jeg, og jeg er helt enig med Vidar i det, og det er også en sånn ting som er store debatter i blant forskere, sånn skal vi tørre å sette tall på naturen, skal vi tørre å sette verdi på naturen. Men jeg mener at det er veldig viktig. Det er ikke alltid at den verdien trenger å være i kroner og øre, men det er noe med å synliggjøre for eksempel en kommune at dere har
XX% av Norges palsmyra, for eksempel, de har faktisk en verdi. Eller å si noe om så mye karbon, så mange tusen tonn karbon lagres i naturen i din kommune. Det har en verdi. Så det noe med å synliggjøre data, ved å synliggjøre kunnskapsgrunnlaget, så det også lettere å argumentere for at naturen har en verdi som står seg mot andre interesser. Kristin? Ja, det flere. Det jeg tror kommunen veldig viktig. Jeg tenkte å si, jeg tror det økologiske grunnkartet som har vært nevnt her før i dag, er veldig viktig og blir veldig viktig for kommunene. Og det er som Vigdis har pekt på, utrolig mye som forskningsmiljøer og andre kan sette sammen av data, og det jobber vi med hele tiden, men det er det også å sette det i et system som er tilgjengelig for alle, inkludert kommuneplanleggerne, så det blir viktig. Jeg har tenkt å nevne at det finnes jo også, det gjøres mye forskningen innenfor det med metoder for å framstille det samlet bildet av både alt fra verdier til areal og sånn, og det er noe som kaller naturregnskap, og det er noe som Norge jobber med i flere miljøer, og som etter hvert kan komme mer systematisk inn og bli en metode for å få bedre oversikt på kommunenivå. Ellers så har Nina jo en del av Science-samarbeidet, og vi har laget en rapport for Oslo kommune, der vi så på hvor klimapanelet og naturpanelets hovedkonklusjoner betyr for Oslo kommunets planlegging og strategier. Og vi er også nå i dialog med KS om en tilsvarende rapport som jeg tror kan ha litt betydning for å vekke, eller å få mer fokus på hvordan kommunene kan operasjonalisere oppfølgingen av de store rapportene ned i sin arealplanlegging. Da. Tusen takk for det. Da tar vi neste spørsmål, tror jeg. Her har vi spørsmål om karbonlagring. Hva vet vi om karbonlagring i forbindelse med ekstensiv beite? Det har vært mye debatt om dette med karbonlagring og beitedyr. Jeg tenker kanskje Vigdis, om du har lyst til å si noe om det? Ja, gjerne. Det korte svaret er alt for lite. Men det litt lengre svaret er jo at alle økosystemer fungerer sånn, ikke sant? At du har fotosyntesen, den skjer jo på så høy fart som et hvert økosystem kan klare å drive. Og så blir det av det karbonet et eller annet sted. Enten så lagres det i plantene, eller så lagres det i jorda, eller så er det respirasjon, enten gjennom nedbryting i jorda, eller gjennom dyr, eller et eller annet, eller gjennom plantene sin egen respirasjon, og så går det ut tilbake i atmosfæren igjen. Grasmarksystemet, og det er jo det en av grunnen til at det er så lett å, du, i skogen så ser du ikke karbonet for bare trær, ikke sant? Du ser alle trærne, og du tror at det er enorme karbonlager, og så viser det seg at karbonet er under bakken. I grasmarksystemet så er det sånn at det er veldig store karbonlager under bakken, men det er også veldig stor variasjon på hvordan du driver. Og generelt sett så er det sånn, og det gjelder både i skog og i grasmark, så er det sånn for eksempel at gjødsling med kunstgjødsel er en veldig dårlig ting for, det er en god ting for veksten til plantene, men en dårlig ting for karbonlagringen, fordi at det gjør at du får raskere omsetning i jorda, og dermed så slippes mer karbon ut. Sånn at veldig, veldig intensivt drevne økosystemer, enten det er skog, eller det er grasmark, eller det er åkra, de har ofte ikke så mye karbon i jorda, men hvis du har ekstensiv drift og lager mer sånne saktegående systemer, så får du mer lagring. Så svaret er at det er komplisert og vanskelig, men det kan være veldig mye karbon i jorda. Og det viser jo også denne rapporten fra Nina, at grasmarksystemer kan lage like mye karbon som skog. Ikke sant? Det tror jeg var en øyeåpner for flere av oss når vi leste den rapporten, hvor mye karbon det er i de andre økosystemene enn det vi har tenkt før. Skal vi se, da tar vi neste spørsmål, som er, hvor ble det av det nå? Jo, er det kunnskapen som mangler som gjør at for mange avgjørelser fører til skader på naturen? Eller er det de økonomiske og politiske interessene som ikke vil bruke føre-var-prinsippet når det blir presentert advarsler fra forskere? Så er det kunnskapen som mangler, eller er det egentlig de økonomiske og politiske beslutningene, Silje? Så sannheten er vel litt at det er en kombinasjon av begge to, for å være helt ærlig. Men jeg tror ikke man kan si at på en måte hovedgrunnen til at alle de truslene som vi ser mot naturen er en og alene at vi ikke har kunnskap, fordi såpass med kunnskap har vi nå en gang. Men så kan vi heller ikke si at det er noe alene er bare på grunn av økonomiske interesser, fordi vi vet også at det nettopp av og til å se fordi at man ikke har kunnskapen. Så det er jo en kombinasjon av de to, sånn at det som man på en måte, og de, ikke sant, veldig mange av de
truslene som man nå ser mot naturen, der er det jo sterke økonomiske interesser bak. Det være seg nå planene for potensiell gruvdrift på havbunnen, som man jo ikke nødvendigvis engang vet hvordan natur det er man kommer til å miste. Det være seg gruvedrift, kraftutbygging og så videre. Men da er det på en måte i møte med det, så er det i hvert fall da viktig at man har nok kunnskap om de inngrepene som gjør at det nettopp da i møte med de interessene og de kommunene man også snakker om ofte, det kan være kommuner hvor det er sårt tiltrengt med litt mer penger inn i kommuneøkonomien. Jeg tror aldri jeg har hørt om så mange kommuner som ikke sliter med kommuneøkonomien. Sånn at da vil det jo være enklere også å kunne ta gode avgjørelser som nødvendigvis da ikke vil gi inntekter. Men hvis man vet at ja, men det er fordi at vi har denne og denne naturen her, det er fordi at vi vet at vi får disse typer økosystemtjenester fra naturen, det er fordi at vi vet at vi står i fare for å risikere det her. Når du ikke engang har den kunnskapen, da blir det veldig vanskelige avveininger å ta, tror jeg, for de politikerne som en gang er rundt og bestemmer i kommunene våre. Ikke sant? Caroline? Ja, jeg tror dette handler jo litt mye av de samme tingene vi har vært inne på. Hvis du tar en del utbygginger som skjer, så gjør en jo det som kalles en sånn samfunnsøkonomisk analyse. Og der teller en jo på hva koster de ulike utbyggingene en skal gjøre, hvilke hensyn avveininger man tar for de ulike sektorene og så videre, og så tar en også en hard faggrunnlag og så lager en politisk beslutning for eksempel på en utbygging. Inni det bildet der så har jo ikke naturen noen verdi. Sånn at om det skal være der for å sette pris på naturen eller hvordan en gjør det, kan en jo diskutere, og en snakker jo veldig ofte om et karbonbudsjett, altså hvor mye karbon kan vi slippe ut, hvor mye utslippene må ned og så videre. Man har tallfestet ting, men det er ingen som snakker om et naturbudsjett. Det virker som en tenker at en har naturressurser i det uendelige, og det er det vi vet ikke stemmer. Så jeg tror for kommunepolitikere, det å få et system, det å få satt naturen inn, at naturen skal telle det, man bokstavlig talt, og ha eventuelt verdi på seg, blir veldig viktig, for da kan du få ned konsekvensen, og eventuelt med det forslaget vi har på naturgift, naturavgift, er jo for å vise at det hva det vil koste å gjøre den type inngrepen som er planlagt. Da i forhold til enten å restaurere eller tap av økosystemtjenester i det området. Og til slutt der også, så handler det jo om, når vi snakket videre, nevnte hvem som bør bestemme og for hvordan vi skal ta vare på naturen. Og jeg tenker lokalbefolkningen, altså de som bor nær naturen, er jo den som bruker av naturen. Men de er jo ofte i beit for liksom, hvordan skal han påvirke, hvordan kan han få fram verdien det gir, enten om det er rekreasjon, jakt, fiskemuligheter, om det er økosystemtjenester. Det finnes ikke noe system for å få inn det inn i lokale politiske avgjørelser. Og det er det vi må fikse, og da vil vi jo også få et helt annet system i kommuner for å kunne ta vare på naturen. Ikke sant? Tusen takk for det. Da tror jeg kanskje vi begynner å runde av dere, siden klokka har bikket 8. Er det noen av dere som har lyst på siste ord før vi avslutter? Ja, Vigdis. Og Vidar, ja, Vigdis først. Ja, jeg kan begynne. En veldig, veldig viktig ting vi ikke har nevnt i dag er plan- og bygningsloven. Så fordi at veldig mange beslutninger tas lokalt og tas på små arealer og tas innenfor veldig mye areal mistes, veldig mye av det arealet vi mister er ikke vernet. Og da er det veldig ofte plan- og bygningsloven som gjelder. Og plan- og bygningsloven den er skrudd sammen på en sånn måte at den skal forhandle mellom forskjellige interesser. Problemet med det er at, og det vil jeg sånn snakke om denne bærekraftpinnen som veldig mange politikere går med nå til dags, som har en sånn sirkel med alle bærekraftsmålene rundt i ring ved siden av hverandre. På Stockholm Resilience Center så har de tatt ordet for at den må tegnes om. Den må tegnes som, ikke som en sirkel, men som en bløtkake. Der du har naturverdiene i bunn, og så har du samfunnsverdiene over det, og så har du økonomien helt på topp. Og uten at naturverdiene er ivaretatt, og uten at samfunnsverdiene er ivaretatt, så blir det noen økonomi. Sånn at i stedet for å tenke at man skal forhandle mellom økonomiske interesser og natur, så må man heller legge et sånt grunnlag og si at vi og det er jo litt det dere snakker om med å liksom gi naturen mer rettigheter da. Og det tror jeg er en veldig farbar vei å gå. Og med en gang du starter å legge liksom krav til arealnøytralitet, til naturnøytralitet og sånne ting, som egentlig er på en måte den måten det her vil operasjonaliseres på,
så blir det også sånn at da blir man nødt til å dokumentere at man ikke gjør skade, og man blir nødt til å ta med i beregningen at man ikke skal gjøre skade. Så jeg tror det noe, og da gir man også lokale politikere og lokalbefolkningen mulighet til å ta de riktige valgene. Så jeg tror det handler om liksom, både vi må ha kunnskapen på plass, vi må vite hva vi har, men så må vi også ha regelverk og lovverk på plass som gir oss mulighet til å ta de valgene vi egentlig vil ta, tror jeg. Videre. Ja, jeg tror at kunnskapen veldig ofte finnes, men det ikke alltid at kunnskapen finner veien til beslutningstagerne i en tilgjengelig og praktisk form. Og så tror jeg ofte også at insentivene har veldig stor betydning. Og nå jeg ble inspirert av angrepet fra Nord-Østerdalen på WWF og TV-aksjonen i dag. De har jo sagt at de skal ikke støtte plastopprydding i havet fordi WWF er for ulv. Jeg har jo en litt bakgrunn når det gjelder ulv. Det er klart at når motstanden mot ulv er så stor i grensetraktene mot Sverige, så henger jo det sammen med blant annet en landbrukspolitikk som premierer veldig at man skal produsere sau. Og jo større volym, desto mer penger får du. En annen landbrukspolitikk kunne ha gitt andre insentiver som ville gjort at man også lokalt ville ha verdsatt ulven og sett muligheten for eksempel i ulvesafari eller whatnot. Så jeg tror det et eksempel, det kanskje litt ekstremt og definitivt provoserende i en del miljøer, men jeg nevner det som et eksempel på at hva slags insentiver og muligheter du ser lokalt har veldig stor betydning for hva slags beslutninger og hva slags holdninger du har. Ja, så bra. Da tror jeg, hvis ingen andre har noe de vil komme med, så sier vi tusen takk til alle innlederne. Jeg i hvert fall synes det har vært kjempeinteressant å høre på dere. Det håper jeg alle andre har, og at vi har lært mye. Og tusen takk også til alle som har fulgt med på Facebook og sendt inn spørsmål. Alt blir tatt opp og lagt ut både på Facebook og på YouTube, så det bare å se på det der. Og vi kommer til å gå gjennom, som sagt, og svare på spørsmål i kommentarfeltet hvis vi ikke fikk svart på ditt spørsmål nå live. Hvis du ikke er medlem i Naturvernforbundet, så oppfører jeg selvfølgelig til å gjøre det, så vi kan stoppe naturnedbyggingen, og også støtte alle andre gode organisasjonene som bidrar her. Vi kommer til å ha flere webinarer fremover på Naturvernforbundet sine sider, så hvis du vil følge med på det, så er det bare å følge oss på Facebook. I morgen har vi for eksempel et lynkurs i småfugler, som har vist seg å være veldig populært. Så bare følg med der, og så håper jeg at vi ses.